Noen mener at man blir det man tenker på. I løpet av dagen går det tusenvis av tanker gjennom hodet. Vi legger ikke merke til alle sammen, men de kan påvirke oss likevel. Hva vi tenker om oss selv, andre mennesker og verden for øvrig, er i høy grad påvirket av vår fortid og tidligere erfaringer. Gjennom oppveksten installeres holdninger, selvfølelse, perspektiver, meninger, drømmer, mellommenneskelige strategier og mye mer. Det er dette jeg kaller psykens operativsystem. Vi ser ikke oss selv eller verden akkurat slik den er, men slik den fremstår for oss når vi har filtrert våre opplevelser via gamle nevroser. Det er fordi vi alltid skaper våre helt egenartede opplevelser at jeg påstår at alt vi tenker og føler er feil, eller bare litt riktig. Målet er at vi skal tenke litt mer på hvordan vår egen psyke fabrikerer våre opplevelser av oss selv og livet. Kanskje lever vi med en fortolkningsprosess som gjør livet dystrere enn det trenger å være. Det er tema i den aller første episoden av min podcast Sinnsyn, og du finner den der du hører på podcaster.